Einstein, en biografi av Jürgen Neffe. Boken er en biografi av vitenskapsmannen Albert Einstein. Her får vi en fremstilling av Einsteins teoretiske nyvinninger som relativitetsteorien. I tillegg gir boken et bilde av mennesket Einstein, familiemannen, opprøreren, kvinnebedøreren, politikeren og, mot slutten, den ensomme utvandreren. Har litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.